President, 9. september ga velgerne de fire partiene på borgerlig side et historisk sterkt flertall. Det største borgerlige flertallet i moderne tid. Et flertall Høyre, FRP, KrF og Venstre før valget lovde skulle gi landet en ny regjering. Velgerne ønsket nye løsninger på de utfordringene vi står overfor. Partiene ble tidligere i høst enige om at flertallet skal forvaltes i fellesskap i Stortinget. Enigheten er nedfelt i en avtale med et felles verdigrunnlag, felles politiske satsingsområder og standpunkt, samt beskrivelse av hvilke form samarbeid skal ha i perioden. Samarbeidspartiet Høyre, FRP, KrF og Venstre inngikk en historisk avtale. Sonderingen ble ført med åpenhet og gjensidig respekt, og har brakt de fire partiene nærmere hverandre, og har bidratt til viktige politiske avklaringer og utforming av felles prosjekt. Det er mye som er bra i Norge. Derfor skal vi forsterke de gode sidene for å kunne bevare våre felles verdier. Folk skal merke at landet har fått ny regjering, og i den politiske plattformingen som ble framforhandlet på Sundvolden, med samarbeidsavtalen som et viktig grunnlagsdokument, er Høyre og FRP enige om 8 satsingsområder som skal bidra til dette. Det er ingen tvil om at god utdanning danner grunnlaget for fremtiden. Kunnskap gir valgfrihet og fremtidsmuligheter for den enkelte uansett bakgrunn. Kunnskap danner også grunnlag for sosial mobilitet i samfunnet. Regjeringen vil bygge landet for fremtiden ved å realisere kunnskapssamfunnet. Nettopp gjennom å satse på kunnskap viser regjeringen at den ikke har et 4-årsperspektiv, men et generasjonsperspektiv. Vi skal satse på et lærerløft, vi skal satse på bedre etter- og videreutdanning, og i samråd med lærerorganisasjonene skal vi sørge for at lærere får nye karriereveier og bedre grunnopplæring, slik at læreryrket blir mer utfordrende og givende. Regjeringen vil bedre konkurransekraften for næringslivet i Fastlands-Norge, slik at det blir skapt flere trygge arbeidsplasser. Innovasjon, kunnskap og teknologi er viktige satsingsområder, slik at Norge står rustet til å møte morgendagens konkurranse i en globalisert verden. De siste 8 årene har Norge blitt mer oljeavhengig, og todeling av økonomien gjør at det blir stadig viktigere å sikre at vi har flere bein å stå på økonomisk. Derfor vil regjeringen sikre næringslivet over hele landet gode rammebetingelser og styrke det private norske eierskapet. Gjennom å øke satsing på forskning og etablere flere verdensledende universitetsmiljø, vil regjeringen ha som ambisjon at Norge på sikt skal bli et av de mest innovative landene i Europa. Tilliten til familien og enkeltmennesket er viktig for å skape et godt samfunn. Politikere skaper ikke, men vi har valget mellom å gjøre det enkelt for folk å realisere sin skapertrang, eller å gjøre det vanskelig. Vi ønsker å gjøre det enkelt. Derfor vil regjeringen gi enkeltmennesket større frihet til å styre sitt eget liv, uten innblanding fra politikere og byråkrater. Regjeringen vil forenkle lover og regler, og fjerne unødvendige og særnorske forbud og påbud. Mindre byråkrati, regulering og lavere skatter fører til at makten blir desentralisert. Mennesker med skapetrang og tiltakslyst må gi større armslag. Den enkelte skal føle seg trygg i og utenfor sitt eget hjem. Trygghet er viktig for den grunnleggende friheten til folk flest. Derfor må hverdagskriminaliteten bekjempes. Samfunnet må reagere tydelig på lovbrudd og ta trusselen for organisert kriminalitet på alvor. Gjennom et moderne og handlekraftig politi vil regjeringen styrke beredskapen og den operative kapasiteten til å bekjempe kriminalitet. Regjeringen vil sørge for at landet er rustet til å håndtere fremtidige kriser. Regjeringen vil øke innsatsen for å styrke sikkerhet og beredskap. Gjennomføringskraften må gjenreises. Det vil legge grunnlaget for et tryggere samfunn. Regjeringen vil sikre velferdsstaten i fremtiden. Gode velferdstjenester til de som trenger det er grunnleggende i vårt samfunn, og ikke minst viktig for at mennesker som trenger en ny sjanse og nye muligheter får det. Gjennom et godt sosialt sikkerhetsnett skal alle sikres likeverdige muligheter. I Norge har vi høy sysselsetting. En jobb å gå til er viktig for personlig utvikling. Det gir en stabil inntekt og sosial deltakelse. Med mange jobb blir finansieringen av velferdsordningen sterkere og tryggere. Gode helse- og omsorgstjenester når behovet oppstår skaper trygghet. I dag venter mange unødvendig lenge eller får et for dårlig omsorgstilbud. Folk som blir sykemeldt i lang tid risikerer å falle ut av arbeidslivet, og venter på behandling skaper utrygghet. Regjeringen vil derfor gjennomføre en stor reform i helsevesenet. Pasientenes rettigheter skal styrkes, og den enkelte skal få rett til fritt behandlingsvalg. Det vil sikre at pasienter slipper å stå i kø når det er ledig kapasitet hos private og ideelle aktører.
Regjeringen vil løfte de som sitter nederst ved bordet i helsevesenet først, rusavhengige og personer med psykiske lidelser. Helseforetakene skal pålegges å prioritere disse pasientgruppene høyere. Regjeringen vil utvikle en omsorgssektor som i større grad preges av kvalitet og aktivitet. De siste årene av livet må ha et meningsfylt innhold, også for eldre som rammes av demens og andre lidelser. Mestring i eget liv må vektlegges sterkere, blant annet gjennom økt satsing på rehabilitering. Vårt samfunn har godt utbygde velferdsordninger. De fleste av oss har tilgang til de tilbud vi har behov for, men det er mye som kan bli bedre. Regjeringen vil tette høla i sikkerhetsnettet for grupper som i dag faller gjennom. Blant annet innebærer dette å sikre mer likeverdige vilkår for barn som vokser opp i fattige familier. Flere voksne som mangler grunnleggende ferdigheter må få et tilbud om lese- og skriveopplæring. Velferdsordningen har blitt bygget ut gjennom mange år og under skiftende politiske flertall. Likevel er det fortsatt mennesker som ikke får den hjelpen de trenger, og som opplever store vanskeligheter og problemer. Tilbudet innen rus og psykisk helse må styrkes, og barn i barneverns omsorg og ungdom under rusbehandling må sikre seg et godt og individuelt tilpasset utdanningstilbud. Regjeringen vil bygge landet ved å sørge for bedre konkurransekraft for næringslivet. En vesentlig forutsetning for dette er en effektiv infrastruktur av høy kvalitet. Regjeringen vil gjennomføre nødvendige investeringer for å realisere en stor satsing på infrastruktur. Nye virkemidler skal tas i bruk for å gjøre utbyggingen raskere og mer effektiv. Norge trenger en rask og helhetlig utbygging av både veg- og jernbanenett, med særlig fokus på stamveinettet og effektive tilknytninger mellom landsdelene. Det vil skape nye bo- og arbeidsmarkedsregioner og er avgjørende for fremtidig vekst. En sterk kollektivsatsing vil gjøre at byene kan vokse og klimautslippene kan gå ned. Regjeringen vil styrke lokaldemokratiet ved å gjennomføre en kommunereform. Med større og mer robuste kommuner kan flere oppgaver og mer ansvar overføres til kommunene. Fylkesmannens mulighet til å overprøve lokale folkevalgte forsamlinger må begrenses. Regjeringen vil også foreta en gjennomgang av fylkeskommunens, fylkesmennenes og statens oppgaver med sikte på å gi mer makt og myndighet til mer robuste kommuner. Større frihet til å finne lokalt tilpasset løsninger vil øke kvaliteten på velferdstjenestene. Regjeringen vil også endre inntektssystemet slik at kommunene får beholde en større del av verdiskapningen der verdiene skapes. President, klimaendringene og en bærekraftig utvikling ligger som en himmel over disse utfordringene, og er en viktig del av verdiplattformen som også er nedfelt i samarbeidsavtalen. I 1872, 12 år før parlamentarismen ble innført, sa Johan Sverdrup: «I det øyeblikk at all makt og kraft samles her i denne sal til avgjørelse av samfunnets høyeste og viktigste anliggender, går det en stor vekkelse utover landet. Det kan ikke lenger regjeres uten Stortinget. Det må regjeres med Stortinget.» Vel, jeg er litt i tvil om det vil føre til en stor vekkelse over hele landet, men det vil utvilsomt føre til større interesse for hva som skjer i denne sal. Høyre vil invitere til samarbeid. Vi vil bidra til at nye ideer og bedre løsninger ikke skytes ned fordi at den har feil partinål på jakkeslaget. Vi skal fatte beslutninger som får betydning ikke bare for vår generasjon, men for kommende generasjoner. Da må vi samarbeide og ta alle forslag på alvor. Vi gleder oss til å ta fatt. Da går vi til replikkordskifte. Første replikant er Helga Pedersen. Helga Pedersen. President, først vil jeg få gratulere representanten Helleland med nytt verv som parlamentarisk leder for Høyre. Jeg la merke til at Helleland i sitt innlegg holdt personlig frihet høyt, og det er jo kjente toner fra Høyre. Målet om mer frihet for enkeltmenneske er et mål også Arbeiderpartiet stiller seg bak, og det er flere ting i regjeringsplattformen som faktisk peker i den retning, med utbygging av helsetjenester og styrking av det sosiale sikkerhetsnettet som to sentrale tiltak. Personlig frihet og det å kunne råde over eget liv og egen kropp, det er to sider av samme sak. Og derfor lurer jeg på hvordan Høyre kunne sette den personlige friheten og pasientenes hensyn i andre rekke ved å slutte seg til at fastleger skal kunne reservere seg mot å henvise kvinner til abort. Trond Helleland.
President, takk for lykkeønskningene. Det er noen år siden vi jobbet med Finnmarksloven når Helga Pedersen var fylkesordfører. Jeg var saksordfører for den, men det er hyggelig å møtes igjen på denne måten også i Stortinget. Reservasjonsrett, det er en del av den avtalen som er inngått mellom Høyre, KrF og FRP. Vi har sagt veldig tydelig at legenes samvittighet må få lov å avgjøre dette, men det skal naturligvis ikke gå ut over de kvinner som søker råd eller søker råd om abort. Det betyr rett og slett at de legene som da har valgt å reservere seg, og dette skal skje i et samarbeid med legeforeningen, de vil da måtte bli ført opp på en liste som gjør at pasienter som ikke ønsker å benytte seg av den fastlegen faktisk da får tilbud om en annen. Vi vet også at svært mange går direkte til sykehus for å få utført abortinngrepet, og den praksisen vil naturligvis fortsette. For den enkelte skal ikke dette være noe problem, men for den legen som ønsker å reservere seg, så skal samvittigheten hans få lov å råde. Ønsker Helga Pedersen en replikk til? Ja, president. President, jeg la merke til invitasjonen fra Høyres parlamentariske leder om levende debatt og reelle beslutninger i Stortinget. Det setter selvfølgelig vi stor pris på. På radioen i morges så hørte vi representanten Tetzschner fra Høyre reagere på det han mente var folk som manglet folkeskikk ved at de sendte mange e-poster til Høyre. Nettopp som en reaksjon på forslaget om reservasjonsrett for fastleger. Skjønner, kan Høyres parlamentariske leder forstå folk som stemte Høyre, og som hørte på Høyre i valgkampen, som sa at man ikke ville innføre en sånn reservasjonsrett, nå gir uttrykk for det? Og mitt andre spørsmål er, vil Høyre forsikre seg om at Stortinget får denne saken til behandling? Trond Helleland. Ja, representanten Tetzschner kan jo svare for seg selv, men jeg tror han deler på en måte opplevelsen med svært mange andre her i huset, at vi har fått budskapet, det er mottatt, og vi har fått det ca. 200, 300, 400, 500 ganger i samme form. Da er det lov å si fra at vel, nå har jeg mottatt denne mailen, og jeg ønsker kanskje ikke nødvendigvis å motta så mange flere. Men dermed så betyr ikke det at vi ikke respekterer de som har andre syn på dette, og jeg skjønner veldig godt at det også i Høyre vil være delte meninger om dette spørsmålet. Hovedsaken her er rett og slett at så vidt vi vet så er det ganske få leger i Norge som ønsker å reservere seg av samvittighetsgrunner. Det synes vi de må få lov til, men det må ikke gå på bekostning av de jentene som ønsker da bistand til abort. Og dermed så burde ikke dette være noe stort problem, fordi det er svært få leger det gjelder, og alle skal ha krav på et tilbud som det naturligvis må få, uavhengig av den fastlegen det har. Neste replikant er Geir Jørgen Bekkevold. Gode president, jeg vil også gratulere representanten Trond Helleland med nye, viktige oppgaver. Vi har hatt gleden av å sitte i samme komité og jobbet med kommunale saker. Nå skal vi begge inn i nye oppgaver, og selv så skal jeg få lov til å ha det privilegiet å jobbe med familie og kultur. Og det er naturlig å stille da spørsmål som i hvert fall knytter seg til familiepolitikken, fordi jeg må si at jeg har positive forventninger til den nye regjeringen hva gjelder familiepolitikk. Og da tenker jeg ikke bare på kontantstøtte og slike viktige reformer, men også at vi kan rette opp noe av de feilene som de rødgrønne partiene har gjort. Og jeg vil bare peke på ett område. Hvis vi ser på det budsjettet som de rødgrønne nå har lagt fram, så har det blant annet nesten utradert statlig tilskudd til forebyggende familievern. Hva kan familiene forvente seg av den nye regjeringen, er mitt enkle spørsmål. Trond Helleland. Takk for det til representanten Bekkevold. Det blir spennende å utmeisle den familiepolitikken i fellesskap. Dette er jo også godt omtalt i den samarbeidsavtalen som KrF er en del av. Hovedpoenget vårt, og jeg tror også Kristelig Folkeparti vil dele det, at vi må ha tillit til den enkelte familie. Den enkelte familie gjør valg basert på sine individuelle forutsetninger. Den enkelte familie vet best hvor skoen trykker. Og det å ta familien på alvor,
Det tror jeg det viktigste skille mellom denne og den forrige regjeringen, der det har vært policyen at det er bedre at politikere bestemmer enn at familien bestemmer. Når vi kommer til det forebyggende familievernet, så er det klart at dette er en sak som vil bli drøftet, og vi har åpenbart felles interesser i å styrke familiens rolle. Vi har åpenbart felles interesser i å sørge for at familien kan holde sammen dersom det er grunnlag for det, og derfor så er familievernet viktig. Så jeg regner med at representanten Bekkevold vil få full anledning til å diskutere dette i komiteen. Da er neste replikant Ola Elvestuen. President, et av de viktigste punktene i samarbeidsavtalen mellom Venstre, Kristelig Folkeparti, Høyre og Fremskrittspartiet er at vi i denne perioden skal forsterke innholdet i klimaforliket. Likevel så finner regjeringen i sin regjeringsplattform ikke rom for at dette, som jo er vår generasjons største oppgave med klimaendringene, ikke skal være en av regjeringens 8 satsingsområder. Og da blir mitt spørsmål, vil regjeringen og regjeringspartiene følge opp forsterkningen av klimapolitikken med konkret politikk og være en pådriver for en mer offensiv klimapolitikk? Eller vil vi få en situasjon som representanten Helleland også refererte til ved å sitere Johan Sverdrup om at all makt ligger i denne sal, og at Venstre må ta en oppgave med å være pådriver og påse at regjeringspartiene følger opp dette med konkret og offensiv politikk? Trond Helleland. President, nå har vi jo mange ganger blitt konfrontert med at klima ikke var et av de 8 hovedmålene, men svaret på det er jo egentlig veldig enkelt. Dette er del av det verdigrunnlaget som de 4 partiene ble enige om i Nydalen. Det er på en måte en honnør til Venstre og KrF at vi tar dette som en bondplanke i det samarbeidet vi nå går inn i. Og jeg regner med at representanten Elvestuen både i denne sal, men også i gode dialoger med regjeringspartiene, vil få full mulighet til å påvirke og forsterke klimapolitikken. Det er i vår interesse, like mye som det er i andre partiets interesse, at vi kan nå de klimamålene som Norge har forpliktet seg til. Og bare å se på samferdsel som med den offensive kollektivsatsingen som det legges opp til, der de 4 partiene før valget også gjorde fremstøt for å bygge Fornebubane, for å ha T-banetunnel under Oslo. Det er mange viktige klimatiltak i mange sektorer som vi skal stå sammen om. Da er neste replikant Liv Signe Navarsete. President. Først vil jeg gratulere Helleland med ny posisjon. Vi har møttes i ulike sammenhenger i 8 år, og det blir også spennende å diskutere politikk i denne sammenheng. I Stortinget har Arbeiderpartiet, SV og Senterpartiet gjort det klart at en ikke, før valget, at en ikke går inn for tvangsnedlegging av kommuner. Regjeringen varslet et bredt forlik på ny kommunestruktur. Statsminister Solberg sa i valgkampen at tvang er endestasjon på en lang prosess. Ser Høyre seg tynt med å gjennomføre en så dyptgripende reform med knappast mulig flertall i Stortinget? Og vil regjeringen avklare om en går for tvangsnedlegging av kommuner før en inviterer til drøfting i Stortinget? Vil representanten Helleland ta initiativ til en slik avklaring? Trond Helleland. President, jeg håper at representanten Navarsete har lest avtalen og plattformen godt. Der er det mye som også jeg vet Senterpartiet innerst inne synes det er god politikk, nemlig å gi større makt til både kommunene og delegere makt og myndighet ned fra stat og fylkesmann ned til kommunene. Når det gjelder kommunereformen så har jo vi sagt veldig tydelig at først så må vi se på hvilke oppgaver en kommune skal ha. Altså oppgavefordelingen, det å kunne skape robuste og sterke kommuner i utgangspunktet. Det å gi kommunene større ansvar, større muligheter til å gjennomføre politikk, med mindre innblanding fra staten og mindre grad av interkommunale selskap, som på en måte svever litt mellom forvaltningsnivået.
Når den oppgavefordelingen ligger klar, så må jo Stortinget da settes ned og velge prinsippet for hvordan dette skal skje. Og derfor så er det feil å begynne med å tegne kartet, og det er feil å slå fast at det skal brukes tvang eller ikke tvang, men man først blir enig om oppgavefordelingen. Neste replikant er Snorre Sengstad Valen. President, jeg tror belastningen av å motta 500 e-poster nok er betydelig mindre enn belastningen det medfører å møte sin leges moralske fordømmelse i en veldig sårbar situasjon. Det er et perspektiv representanten Helleland ikke har nå, men som Høyre har hatt inntil nylig, og det er jo å lese på Høyres nettsider under overskriften «Moralske debatter ut av legekontoret», at hensynet til pasienter må gå foran hensynet til legene, og at denne uenigheten må tas i det offentlige rom, og ikke av den enkelte lege i møte med hver enkelt pasient. Det sier ikke Høyre noe mer. Nå sier statsministeren at dette er en for viktig sak til å redusere til kvinnesak. Vi i SV mener dette er kvinnesak, og derfor har vi fremmet et forslag som sikrer at dette blir behandlet i Stortinget. Det skal også Høyres representanter ta stilling til. Så mitt enkle spørsmål til Helleland er, vil Høyre, som de har tradisjon for, fristille sine representanter i denne saken, eller vil parlamentarisk leder Helleland benytte seg av partipisk for å sikre en deal med KrF? Trond Helleland. President, nå har jeg gått av som innpisker, så pisken er overlatt til en annen person i Høyres gruppe. Men det er klart når tre partier i en forpliktende avtale signerer et dokument som sier at den ønsker da å se på dette med reservasjonsretten i samarbeid med Legeforeningen, så det er en avtale vi vil holde oss til. Representanten Valen burde være kjent med evnen til å inngå kompromisser i et åtteårig samboerskap, regjeringsskap med Arbeiderpartiet og Senterpartiet. Og sånn vil det også være for Høyre. Det er klart, mange av våre primærstandpunkt er nå kokt inn i kompromisser. Sånn vil det være fremover. Men når det gjelder å stille representantene fritt, så har Høyre hatt en tradisjon for det når det gjelder spørsmålet om selvbestemt abort. Da har det vært en sak for den enkeltes personlige samvittighet. Men her snakker man altså om noen leger som da ønsker å utøve sin samvittighet ved å kunne reservere seg. Det viktigste er at dette blir en innramming som gjør at alle kvinner får fullverdig tilbud om abort dersom det er ønskelig.